Så skal vi fra Rogaland til Østlandet, og nærmest ned til Oslo. Og her finner vi altså en kar som heter William Bakke, som kan fortelle litt om hva hans ambisjoner er som hitmaker. Ok, jeg er William Bakke, og jeg er sanger og låtskriver. For stemmen jeg eventuelt får i kveld, så vil jeg spille inn flere av mine låter og legge de ut til gratis nedlasting på nett. Hvis du syns at jeg gjør en bra jobb i kveld og har lyst til å høre flere av mine låter, da vet du hva som må til. Så det vi altså ber om støtte til på 829-49-004, det er støtte til en hitmaker. Jeg skulle få et eksempel av å ha skrevet låten selvfølgelig da selv, og synger den og fremfører den her. William Bakke med Are You Faking It? Vær så god! Yes, you! Are you faking it? We're faking it. Are you digging it? We're digging it. Are you kicking it? We're kicking it. Down, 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 down. Okay, was a time you were taking all the bullshit. Now we gotta stop. And people told you they're never gonna make it. Gotta give it up. You heard them say, we don't think you got it. You never rock. Well, I don't know about that. I'll keep on playing and I can never stop. Hey, you! Are you faking it? We're faking it. Are you digging it? We're digging it. Are you kicking it? We're kicking it. Da-da-da-da-da-da-da-da. Are you loving it? We're loving it. Are you digging it? We're digging it. Are you shaking it? We're shaking it. Da-da-da-da-da-da-da. Your mama said, what you gonna do now? What you gonna do with your life? Your papa said, there's nothing really to it. You can always be someone's wife if you're a girl. Da-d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 a. Hey, you! Are you faking it? We're faking it. Are you digging it? We're digging it. Are you kicking it? We're kicking it. Da-da-da-da-da-da-da-da. Are you loving it? We're loving it. Are you digging it? We're digging it. Are you shaking it? We're shaking it. And nothing really changes, nothing really changes for you. And now they got you thinking the way that you're living. Maybe you should go back to school. Well, now you just gotta keep on hanging on. Da-da, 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 da-da. Da-da, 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 da-da. Da-da, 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 da-da. Hey, you! Are you faking it? We're faking it. Are you taking it? We're taking it. Are you kicking it? We're kicking it. Ja, du er det som er hitlåtskriver. Ja, det svinger av den. Stakk til publikum, det var veldig bra. Ja, her ble folk grevet med og sånt. Det er nesten sånn låt som setter seg som en virus på hjernet. Da, så går vi og synger den hele tiden. Ja, beklager det altså. 829-49-004. Så får William muligheten til å skrive flere hitter som han vil laste ned på nett og så videre og så videre. Da legger jeg dem ut på websiden min, så folk får da en mulighet til å bli kjent med meg, og forhåpentligvis da kanskje komme på en konsert senere da, på den måten liksom. Det eneste vi to må være enige med at vi har ikke felles frisør, det har vi ikke. Nei, men jeg synes at du er søt allikevel da. Det er godt, William. Are you faking it?
Ja, jeg vet ikke hvem i panelet som, kaller, som føler seg kallet, men, Ingrid, jeg synes at du begynte å bevege kroppen din ganske heftig her på slutten. Det er altså skjarmpris, ja, ekstra poeng for fotarbeid, ja. Og så er det, jo ikke så rent likt folkemusikk her heller da. Nei. Egentlig, altså det er den der sing-along-greia. Det er litt sånn pop, rock og litt folkemusikk. Ja, og det å på en måte spa opp et enkelt refreng er jo en ganske viktig del av hitmakerjobben. Ja. Så det er all ære for den, pluss at det at publikum våkner er også et veldig godt tegn. Det er ikke det at de så, men de ble revet ekstra med. Det er bra, William Bakke. 829-49-004, så går stemmen inn til denne herren her som skal skrive hitter. Ok? Takk så langt, William Bakke. Og da er vi kommet dit hvor vi skal begynne å fordele ris og ros, og ikke minst penger og sånne ting. Og da har dere altså der hjemme, Vi har...